Ja, hallo Markus Kreischer, Oberskal. Danke Ihnen, Herr Kommissar, um Selbstverklärung der Überwiesungsmaterial oder Selbstverklärung der Fahrt, die Gerät, die in die Rücke übernehmen. Little May, wir haben die 5. Orsch Überwiesungserfahrung vor Universitätsniveau und 3. Orsch Überwiesungserfahrung vor Schädig-Pütschüssel oder Tüssel und Württemberg. Was bringt Ihnen der? Ja, wir sagen um Kampfverklärung Best, mehr ein Kurt, Videos und mal als Verwiesung. Oder den Ball circa um mit. Hallo! Alles fürs Billet, Dank Della. Ja? Ja? Aus dem Bad. Welle war. Und dann da? Zwillinger spielen nicht ab. Zwillinger sind auch so top. Haben wir klar? Ja. 1, 2, 3, 4. Tvillingen er så topp. 1, 2, 3. Bjørn og katt på tvillingen. Og bjørn og lys på tvillingen. Veldig bra. Det er akkurat det samme, bare at nå leser vi som vi vanligvis leser, nemlig fra venstre til høyre. Er det klart? Vi begynner på bjørnetrilling. 2, 3, 4. Ta den. Ja, og så finn den alle sammen. Ja, ja, ok. Ok, og så teller. 2, 3, 4. Jeg kom til slutt
må vi liksom slette alt som ikke intuitivt forståelig. Og det som vi egentlig så, først og fremst tar vi ikke fatt av den gilsen. Syv årene har ikke fatt på løp og sånt. Så tar vi nøkkelen. Fordi den ser jo fint ut, men har ingen lys. Og så har vi disse hashtaggene. som hører til Insta og sånt. Men, ja, for de har jo en bedre idé. Så den tar vi bort og erstatter dem med firkantede motehoder. Så elevene vet om det, om man ser noe som har firkantet eller hjørnet, så har det en svart tangent som har gjent. Så har vi tre mot en hals, eller hver mot en hals, og da kan vi ikke så godt ta den vekk og si ingen mot det skal ha den hals. Den siste noten jo elementet, ja, så har vi tre over to overbygge linjer, den tar vi også vekk. Og nå har vi renset systemet ganske radikalt. Den siste runden skal være en halv rute, derfor er den hvit, fortsatt hvit, selv om det er en svart tangent. Men det viser seg at det ikke noe problem på å være med å skjønne at en firkantet note viser til en svart tangent, uansett om den er hvit eller svart. Det skal i hvert fall være en halv rute, men en halv rute var jo lengre, og derfor skal den også være lengre. Så plutselig har vi et visuelt inntrykk om tonelenge. Ja. Så trenger vi nå en forbindelse til instrumentet. Og på den måten skal vi fyre alt for lite. Og de notene viser ikke virkelig til de svarte tangentene som vi skal vise på. Og det kan løses ved å blåse opp. Og da må vi altså fortsatt, skal vi se, denne E-linjen av B-nøkkelen som viser til E-tangenten, B-linjen som viser til E-en, og H-linjen som viser til H-en. Så har vi liksom fissen som viser til fissen, fissen som viser til fissen, og eisen som viser til eisen. Det eneste som mangler nå er, og nå er det jo slik at notene går samme vei som tangentene. Altså, om vi tar en finger, så går fingeren god, og så da, da, di, altså nede på pianoet der, da, da, di, og da har vi ikke lenger problemet med at notene beveger seg oppover, men hånden må liksom bevege seg til høyre. Og da det eliminert, vi må bare lese oss nedover. Og på den måten kan vi liksom lage hele stykket. Og for å kunne spille det her, altså det er jo en ting å forstå hva som står, og det andre er jo å skjønne hvordan man spiller det. Så får vi en bjørnehånd og en musehånd. Bjørnehånd er venstrehånd, og musehånd er høyrehånd. Og man har litt mer tid, og man har tid til oversikten, så kan man forklare litt mer om det. Og de plasseres der. Altså på tvillingene og på trillingene. Nå for å gjøre at det her selvforklarende, så må vi egentlig bare lage en liten animasjon. Dagens barn, og så skjønner vi hva vi skal gjøre. Ja, og da har vi kommet i mål. Vi har et selvforklarende undervisningsmateriale, og elevene kan bare begynne å spille uten å måtte lære seg, må jeg si. Nå skal jeg så kjapt vise hvordan man transformerer det her tilbake til det vanlige rotesystemet. Først så snur vi, eller vi kan, det er
samme som før, bare vi nå leser fra venstre til høyre. Og så kommer runde mot symboler, og de henviser til de hvite tangentene. Så vi har her en del F, og her har vi en C, og litt senere i sangen, så en C. For piano høres det sånn. Ja, så var det kun mulig å jobbe med gehør,
de skriver et halvt år om noterne, så lærer vi jo til eleven at den skal se bort fra noterne og til tallene. Så det ikke så mange som har skjønt at det lurt, og om man vil bruke tall og bare skrive tall. Men det finnes noen. Jeg sitter her i salen, som liker det. Ja. Og elevene får positiv opplevelse med notenlesing fra første kontakt med sin bil. Og for pianister, siden vi ser opp dit, og vi har sett det i videoen, vi sitter der og ser dit, så trener vi veldig mye og veldig frivillig på orientering, på blind orientering. Vi trenger ikke oppfordre dem å se bort fra fingrene. Vi gjør det frivillig, og så trener vi på å spille uten å se på fingrene. Altså et problem er løst her som av seg selv, på en måte. Man trenger ikke å jobbe med det, det skjer bare. Vi får et god opplevelse. Motivasjon, altså se på hva det begrepet skaper seg veldig tydelighet. Det finnes en identifikasjon med begrepene, og det øker dedikasjonen, fordi de eier liksom, begrepene som vi bruker, eller som jeg bruker. Begrepene er ofte kreative eller morsomme, og plutselig blir teori til noen avdel. For eksempel, desu-akkorden gjør det til oreo-akkord. Oreo-kjeks, svart, hvit, svart. Desu, des, f, as. Og det gjør akkorden er da selvfølgelig hamburger-akkorden, fordi den er hvit. Men jeg er her forhåpentligvis ikke svart, men hvit igjen på en måte. Ja, og sånt, ja. Selvforklarende undervisningsmateriale oppfattes alltid som nyttig, og tas gjerne i bruk av eleven. Elevene henter liksom informasjon frivillig fra noterke. A som leder, det viktigste fra min rolle er liksom at A skifter fra å være en instruktør til en som er som leder til dette. Og han blir en del av teamet, og ikke lenger sjefen. Selv om det ser ut når man står der med denne pinnen og peker på notene. Men, se hva som skjer. Med en gang eleven er den som peker, så har vi jo en situasjon som kalles for kooperativ undervisning, eller læring. Og dere ser, vi har fullt med i hjert. Og det er det beste som kan skje. Og pinnen hjelper bare med å dirigere orkestret som står foran det. Skal vi se? Ja, så siste. Om vi, altså vi er i bygning av en mentalpedagogik, som kræver radikal nytænkning, fordi mye er jo allerede opfindet, men samtidig er det mye ting vi bruger, som er 60, 80, og 100 og 200 år gange. Det må være lov å sette spørgsmålstegn ved traditionelle tilgjæringsmåter og ordning. Altså, om jeg kommer for eksempel med forslag, ja, hvorfor skal vi ikke i begynnelsen sier det gå og hvile, altså det er kanskje ikke det beste forslaget, men effekten er veldig bra. De som jobber med Kodali begynner jo med en gang å slakte meg fullstendig. Fordi det heter jo ta, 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 og så videre. Ja, men altså man kan modifisere det litt. Eller musical learning theory som sier at man i hvert fall ikke skal lese noe først. Man må i hvert fall lytte, og så synge, og så spille, og så lese, og så skrive. Og så kommer jeg og sier at nei, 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 du skal lese fra begynnelsen av. Og da sier vi jo, det er jo helt mulig, det kan vi ikke gå med på. Men det her som er begynt med, er jo egentlig lesing. Det er samme som en baby som ser på mora si og ser om den smiler eller ikke, eller undersøker en ball eller sånn. Og vi vet at blinde barn begynner senere å snakke. Så altså, om vi sier at de må ikke se på noe,
noch so billig in Lugan, im Übrigen. Das ist etwas, was wir uns denken. Okay, wer will das? Ich gehe zum Hören, in die ist die Übung, ach, das ist richtig. Klavier dann geht der Gornier, und davon mal alle bewegen sind ein Gornier, aber hört den Professor, sie. Sind wir auch gut, Finger zum Hänger sammeln, so, Movi, also, Gordi, Puttover, oder sie, die denken so, also, wie in der Gang.